For visst, men jeg har min tillit fullt og helt til Jesus Krist. Ut i dansen med de glade lover jeg hans navn. Halleluja, alle mine kilder er i hand. Halleluja, halleluja, Jesus er min venn. Helligånden leder meg på vei til himmelen. Over flod av glede fyller jeg hver en stund. Seier jeg har mot djevelen, ordet faste grunn. Herren gi den trette kraft, det kjenner jeg hver dag. Ild brenner i mitt hjerte til hans velbehag. Han har fylt min munn med latter, tunge jule med. Frem mot målet går jeg opp, mitt hjerte fylt av fred. Halleluja, halleluja, Jesus er min venn. Helligånden leder meg på vei til himmelen. Over flod av glede fyller jeg hver en stund. Seier jeg har mot djevelen, ordet faste grunn. César. Nei, det er Gunnar.
løftet fra dypeste dynn. I blodet er under for fra. Der er kraft, kraft, kraft sønder. Deste sted i blodet er krav, rensende krav. Synden ble nagnet til korsstammet tre. I blodet er rensende krav. Der er krav, krav, kraftens under. I hans blod, Jesu blod. Om du vil virke for Jesus på jord, i blodet er krav, seirende krav. Da må du tro det som står i Guds ord, i blodet er seirende krav. Der er krav, krav, kraft. Underfull i hans blod, Jesu blod, det er krav, krav, kraftens underfull, det dyre blod av Guds lam. Hjertelig varmt velkommen til Erim her i kveld. Spesielt velkommen til Sigrun og Sverre. Og så sa salig blanding, nei. Ja, det er jo nesten det jeg er i det, men bakken med band. Ja. Velkommen skal det være. Det blir slik at både Kolbjørn og jeg må dele på litt oppgaver i kveld. For resten av gjengen er på reise, så ved Guds nåde får vi håpe at dette skal gå greit, og det tror vi. Ja. Så vi har en forventning også til dette møtet. Et velkommen til Johannes, som skal innlede også for kom. Ja. Vil du gjøre det nå, Johannes? Så kan ja, du kan er... sitte hvis du vil, men du kan stå opp hvis du ønsker ja, det. Ja, men jeg tror jeg skal greie å sitte ned. Ja. Og så er en som ikke kan lese omtrent her, vet du, for jeg har ikke brillene med. Mm. Ser du det, Johannes? Hva? Vi har et bønnebegjær, men det tar vi etterpå. Ja. Det tar vi etterpå. Vi tar, ja da. Jeg skal løse et innledningsord i kveld. Det er Esaias 61:10. Jeg vil glede meg i Herren, min sjel skal fryde meg, seg i min Guds kledebånd, i rettferdighetens kappe.
Og han svøper meg liksom brudgommen som setter på seg en lue, prektig som presten, og like som bruden som pryder seg for sin fryder seg i sine smykker. Jeg gleder meg i Herren. Ja. Rettferdighetens kappe, ja. Er ikke herlig å komme sammen og vite hvilken tilstand vi er i? Ja. Ingen har noen hverdag som er like. Og jeg møter mange som har en hverdag som ikke er så enkel. Og du skal vite hva jeg opplever, men jeg har et gledesemne, og jeg har noe å bringe. Ikke bare maten, men jeg har en åndelig bepisning. Nå skal vi be til Gud for møte og takke for det herlige møtet vi har hatt. Kan dere be for min svigersønn? Han har fått beinmarskreft igjen. Begynt i går med veldig sterke cellegift og skal neste uke ha både stråling og kraftig cellegift. Er det noen flere som har bønnebjær her? Ja. Her er mange utdrakte hender. Ja. Han er vår sakfører. Halleluja. Shabba går i abasikaramagando. Halleluja. Takk for det herlige ordet som du hadde i Bibelen til oss. Takk for Guds ord. Er Guds ord? Takk at det er åndelig mat for oss. Takk for alle som har kommet hit i kveld. Takk at du skal velsigne salig blanding der de er. Skal velsigne alle som stiller seg fram i kveld. Du så alle utbrakte hender. Og jeg ber deg i Jesu og Nasarets navn at den hellige ånds kraft skal møte dem fra hodet. Halleluja! Og til beina. Og hvert fiber i dems kropp. Jeg forbanner smerten og alt som er. Og jeg sier i Jesu navn. Det er beseiret. Djevelen er på defensiven, men vi er på den seirende laget. Og vi har virkelig fått åndelige mål i vårt åndelige bilde. Takk, Jesus, at du skal velsigne Sverre på nytt igjen. Du har velsignet han, du har satt han inn i tjenesten, du har bevart han, og du som har begynt den gode gjerningen skal fullføre inn til Jesu Kristi dag. Så kjenner du innerst til hjertekammer i hver enkelts liv her. Jeg ber for bønnebarna, jeg ber for dem som ber for mennene sine, jeg ber for dem som ber for konene sine, jeg ber for dem som er i sorg. Ja, jeg ber Jesus for Israel. Du ser situasjonen, men ikke en tøddel at skriften skal få gå. Jeg ber om fred for Jerusalem, og jeg ber om at hele Stortinget virkelig skal møte den oppstandende. Halleluja! Jeg ber for kongehuset, jeg ber for dem som er i stor verdighet. Jeg legger dem i dine hender, og jeg ber om at de må komme i syndenød og se. Sannelig har Herren vært på dette sted. Jeg ber for det bønnebegjæret som har kommet inn. Du kjenner det, du har journalen over alt i vårt liv. Det står at du visste om kont vi var unnfanget, og du skal bevare oss. Jeg ber at den hellige ånds kraft skal møte dette menneske. Du vet hvor den bor. Jeg ber at Guds kraft skal gå gjennom den i Jesu og Nazarets navn. I Jesu og Nazarets navn. Glory! Og jeg priser deg for det at du møter den. Det er legem, sjel og ånd, psykisk og fysisk. Takk for bønnen. Så i Goria, Brando Garabania, Brusti, Lanchapuna, Grambi, Lunkara Masaidia, Ishtu Doidi, Labasakando, Mishaidi Miguni. Jeg er fra evighet og til evighet. Jeg har kalt dere ved navn. Dere er mine barn, dere som har søkt mitt åsyn og min nærhet. Og i denne tid så er det så viktig at dere holder det nær til meg, sier Herren. Abba. Slik at dere ikke skal bli forvirret av det som skjer rundt om. For det som skjer, det er skriftens oppfyllelse av sannhetens ord, som jeg har lagt der. Jeg har makt til å gjennomføre, og jeg vil gjennomføre enhver sak. Laidia grabasinia brosto kondomina lagostil de rosicani magania shaduri glino linkando brostikinda lasciana maguna masando.
Det er en forvirringens tid, men jeg skal vite det at jeg har all makt i himmelen og på jorden. Se på meg, sier Herren. Se hva jeg har gått igjennom. Jeg har sonet deres synd og skam. Jeg har tatt deres sykdommer på min kappe og lagt alt under mine føtter. Dere er fri. Søk mitt åsyn og min nærhet, og dere skal kjenne kraften ifra himmelen vil fylle deres hjerte Abba! Med glede og takksigelse. Halleluja. Og du kjenne strømmen ifra den evige og den allmektige Gud vil fylle deres behov i all enkelhet. Daria stomago, labasi karamago, shaidi luria, lancha paramagasto, shantoani, amen. Så derfor skal dere ikke frykte, og derfor skal dere ikke se dere engstelig om, hverken til høyre eller til venstre, men se på meg, jeg som har gjort det fullkomne verket i deres liv, og takk meg, sier Herren, for jeg vil bevare dere gjennom stormen, gjennom mørket, gjennom det som kommer og det som er. Jeg er den jeg har sagt meg å være, sier Herren. Amen. Amen. Shabronti kantori la santona. Halleluja, vi bare priser deg Gud og takker deg for det at vi takker deg for din nærhet, Herre. Vi takker deg for salvelsen og kraften som du ønsker å utdele i et rikt mål over enhver som søker ditt åsyn. Å, Herre, vi bare ber om din kraft og velsignelse over denne forsamlingen i kveld. Ja, vi ber om for vår bror som skal stille seg fram under i salve. Halleluja. Han skal få lov til å kjenne kraften. Han skal få lov til å kjenne salvelsen, strømmer, en olje som flyter over ham og føler hans kropp. Og bare det skal dryppe. Herlighet, vi takker deg, Jesus. Abba. Takk at du vil være med oss i kveld. Takk for den enkelt som har kommet hit i kveld. Takk for at du vil besøke hvert enkelt. Du ser hvert enkelt behov, og du ser hva vi trenger til alle sammen. Kjære Gud, jeg legger dette møtet i dine velsignede hender, og takker for din veiledning i alle saker, alle ting. Amen. Amen. Takk, Johannes. Vi skal ta opp et offer. Ja. Nå. Om lille Moses ut i Sinai, du har hørt om den helte mor, du har hørt om Josef drømmer i Egypten og om Jonas som ble kastet over bord. Det finnes mange, mange andre der i Bibelen som vil gjerne ville skue i mitt syn. Snart en dag se dem, hvilket møte de skal bli. Ja, det skal bli et herlig møte der i sky, og så underbart og stor. Når vi møter hvilken herlig syn i vårt hjem ved Perlebord. Og sangen bruset skal, liksom mange hoftefall. Sangen så underbar og ny. Og Jesus kjær skal lede møtet der, når vi møtet skal i sky. Mange ting vi aldri mer kunne minne, som den trette her se. Og for syndere skal ingen betredike, som forkastet frelsens kamp om det ble. Da skal
skal ingen mere sørge sine kjære. Nattlig bønnekamp for evig er forbi. Alle engster ute, hvilket møte det skal bli. Ja, teket der i skyen også under vart og stod. Når vi møter hvilket herlig syn i vårt hjem med perler. Tanken du som skal, tanken unn og ny. Og Jesus kjær skal møte deg når vi møtes opp i sky. De skal ikke noen tvilere i funnet, og den kritiske skal ikke være med. Ingen klandrer oss med noen styrre, og den gjerrige skal heller ikke se. Den har en og hver ustempel på sin hamne. Den i hvile brudes ufri. Ingen skal glede, hvilket møte det skal bli. Det skal bli et herlig møte der i sky, så underbart og stor. Når vi møtes, hvilket herlig syn i vårt hjem med perler. Og sangen bruset skal, liksom mange først av sangen bruke, så underbar og ny. Og Jesus kjær skal lede møte der når vi øntes opp i sky. En melding fra Sondre at vi måtte ikke være forundret om de tre flaggene som har pleid å stå i hjørnet her var borte. Det er ingen som har tatt dem. Det er jo det norske flagget, og så er det det israelske flagget, og så er det det ukrainske flagget. Men de skulle ha det med på møtene som de nå skulle være med på der i Feda. Så det er grunnen til at ikke de er her. Men vi har det israelske bønnesjalet her, og vi husker også på situasjonen i Ukraina, og for den del også situasjonen i vårt eget land. Det er viktig at vi har et positivt fokus,
Og det har vi grunn til, vi som tror på Herren. Amen. Det er jo sånn at noen ganger så tenker man, dette har jo jeg talt så mye om. Og derfor gjør jeg det igjen. Ja. Og det har noe med at det er visse sannheter, tror jeg, som Herren vil veldig gjerne at vi skal bli så ett med. At det blir en del av vårt liv. Og derfor så skal jeg lese ett vers ifra Salme 23, nemlig det femte verset. Salme 23, og vers 5. Du dekker bord for meg, like foran mine fiender. Du salver mitt hode med olje. Mitt beger renner over. Og jeg har tenkt å si noe i kveld om den gode hyrde i aksjon for deg nå. Den gode hyrde i aksjon for deg nå. Det fine med denne salmen, det er at den er i nåtid. Og en annen ting som er fin med den, det er at den er personlig. Og det er en utvikling i den salmen. David begynner med å si «Herren er min hyrde», og så titulerer han med «han». Men når han kommer inn i midten av salmen og nevner dette med dødsskyggens dal, da forandrer David tiltalen til Herren. Han sier ikke lenger han, men han sier du, du. Og der er vi nå i dette femte verset. Da kunne jo David ha sagt han dekker bord for meg. Men han tiltaler Herren direkte og sier, du dekker bord for meg. Og jeg tror at denne salmen er noe vi kan erfare daglig. Hver enkelt som vi tror har tatt imot Jesus som sin frelser. Det er et kapittel i Johannes evangeliet som er veldig fint i sammenheng med denne beskrivelsen av den gode hyrde i Salme 23. Og det er Johannes evangeliet 10. Det er et nøkkelkapittel for hvordan man får Jesus som sin gode hyrde. Og der sier Jesus i det 10. kapittel der i Johannes og vers 27, mine sauer hører min stemme. Jeg kjenner dem, og de følger meg. Det står ingen steder at hyrden bruker fløyte for å kalle på sauene. Den blir brukt i andre sammenhenger, men her er det hyrdens stemme. Og Jesus sier mine sauer, eller han kunne si de som skal bli mine sauer. De hører når jeg taler, og jeg kjenner dem, og de følger meg. Og i det 6. kapittelet i Johannes evangeliet så taler Jesus om at det er ikke vi som søker opp han, men det er han som søker opp oss. Og Jesus sier at min far, han kaller på dem som jeg skal ha som mine sauer. Og de tar imot det kallet. Ingen kan komme til meg uten at far som har gitt meg dem, drar dem. Så det er altså en dragelse ifra Gud, det er et kall ifra Gud. Det er Gud som kaller på oss, det er ikke vi som begynner med å kalle på han. Og de som tar imot kallet, de får være blant dem som blir Jesus sauer. Og i det 10. kapittelet i Johannes evangeliet så sier også Jesus, og du vet det står noe i Bibelen om den trange port, men du må ikke forstå det dit hen at Jesus er en trang port.
Han er en veldig åpen port. Og han sier i Johannes 10:9, «Jeg er porten. Den som går inn gjennom meg skal bli frelst, og fritt gå inn og ut og finne beite.» Når Jesus taler litt om den trange porten, så taler han om dette med det å virkelig vende seg bort ifra det som er i denne verden, og søke inn til han. Og det kan koste mye for mange. Men det er ikke sånn at Jesus er liksom en sånn trang port som det er bare noen få utvalgte som kan få smyge seg gjennom. Men han er en veldig herlig dør og port. Og den som går inn gjennom han, sier Jesus, skal bli frelst. Og så sier han, og fritt gå inn og ut og finne beite. Og han sier også i det 10. kapittel, det som er selve hemmeligheten til at vi kan få han som vår hyrde, det er at han ga livet sitt for oss. Han sier, jeg gir livet mitt for sauene. Det er bare en som har gitt livet sitt for meg, det er Jesus. Men la meg da nevne tre ting som Jesus, den gode hyrde, vil gjøre for vi som har tatt imot han. Og jeg synes det er veldig fint her i det 5. verset det begynner med. Du dekker bord for meg. Du dekker bord for meg. Og David, han legger til noe. Han sier, liken foran mine fiender. Hvis vi ser litt på hvordan det var når David ble kalt, så var det jo sånn at profeten Samuel, han hadde fått i oppdrag å salve en ny konge etter Saul. Og Samuel, han sørga over Saul. Det var noe spesielt med Samuel også i forholdet til Saul. Han gleda seg ikke over at Saul forherda seg. Han sørga. Og Gud måtte si til ham, hvor lenge skal du sørge over Saul? For jeg har forkastet ham. Men nå skal du fylle oljehornet ditt, og så skal du gå og salve en annen. Og da visste Samuel at han skulle gå til en bestemt person. Og det gjorde han. Og denne mannen, Davids far, han hadde flere brødre. Og noen av de var veldig staute karer. Og derfor så begynte han med å se den første som kom. Og da tenkte med en gang Samuel, han må det være, tenkte han. Jeg skal få med meg boken her, sånn at, for dette er så vidunderlig. Du vet, du har kongebøkene, og så har du Samuelsbøkene, og så har du krønikebøkene, og noen ganger så er det gjentatt i alle bøkene, så står det om noe av det samme. Og det er fordi at Gud, han vil at vi skal få med oss alt sammen. Og det står så sterkt der i 1. Samuel, det 17. kapittel, så står det i det 10. verset at da spurte Samuel, var dette alle guttene dine? For da hadde den ene etter den andre kommet, som da faren tenkte at han må det jo være. Og det tenkte profeten også. Og det var jo Isai som var far til kong David. Og han kalte fram den ene etter den andre. Begynte med Eliab. Og så fortsatte han med Abinadab og Shammakom. Og hver gang så sier Herren, det er ikke han.
Og til sist så sier Samuel til Isai, Herren har ikke utvalgt noen av disse. Og da kan du tenke deg hvordan de brødrene opplevde det. At her kommer det en profet som skal salve en ny konge. Og så blir de kalt fram, og så er det ikke den. Og den ene etter den andre. Jeg tror at fra da av så var brødrene veldig fiendtlig innstilt overfor David. Og derfor så kanskje det har noe med det vi leste om her. Du salver mitt hode med olje like for øynene på mine fiender. For det var Gud, han så ikke til det utvortes, men Gud så til hjertet. Og Gud så denne gjetegutten som var der sammen med sauene. Og nå står det jo om han nå da, at han var rødkinnet og hadde vakre øyne og et godt utseende. Så det var ikke det at han ble ikke utvalgt for at han ikke så ut i det hele tatt. Gud har veldig sans for det. Amen. Men han så først og fremst på hjertet. Og der så han, her er det en som jeg kan være med og salve til å være konge over mitt folk. Og derfor så gjorde David det. Det skal jeg komme tilbake til. Men det er noe med det også. Vi kan oppleve at når Herren dekker bord for oss, så er fienden der og følger litt med. Men du kan få oppleve det at de kan ingenting gjøre når det gjelder det Gud har bestemt, og det er han som dekker bord. Og da kan du bare forsyne deg. Og sånn er det egentlig med Herren, at han dekker sitt nådebord for oss hver dag. Og for meg er nådebordet Guds ord. Det er dekket. Og det er Herren som dekker. Og det er bare å forsyne seg. Og det sterke, det er alt der gratis. Du vet, det er ikke sånn at sauene betaler for maten. Det er inkludert når de har en hyrde, så vil den hyrden sørge for å føre dem til disse gressgangene og sørge for at de får det de trenger. Og Jesus sier i Johannes 10:9, den som går inn gjennom meg skal bli frelst. Og så sier han, og fritt gå inn og ut og finne beite. Fritt, det betyr for intet. Og det er noe som jeg ikke kan være foruten. Mer og mer er jeg blitt så avhengig av å ha Guds eget levende ord hver eneste dag. Og så opplever jeg at han dekker bord for meg. Og fienden kan ingenting gjøre for å hindre meg i å spise. Og så legger han til det andre sterke. Han sier at du salver mitt hode med olje. For det var jo sånn at når denne profeten kom, så hadde han med seg et salvehorn som var fylt. Og det var fylt med olje. Og det var en helt spesiell olje som ble brukt. Det var ikke den oljen som man brukte når man hadde lysestakene. Og det var ikke den olje man brukte når man lava mat. Men det her var en helt spesiell olje som hadde da unike ingredienser. Og den hadde blant annet dette at den var lavet av så mange velluktende stoffer, at den dufta på en helt spesiell måte, og det var forbudt i Israel å lage maken, for noen syns den duften var så vidunderlig, at de ville gjerne prøve å lage en lignende, men det var det forbud imot. Og det er sånn med den salveoljen som den hellige ånd er komponenten av, den er helt unik, og den er underfull, og det er den Jesus bruker når han vil salve deg og meg. Du salver mitt hode med olje. Johannes, han sier om Jesus, jeg døper med vann.
Men han sier at det er en som kommer til meg. Han døper med den hellige ånd. Og det er hva Jesus har gjort, og det er hva han gjør. Og det her er en sånn en gjennombruddssalvelse som åpner for at vi kan få en stadig fylde av den hellige ånd. Derfor så står det ikke «du salvet mitt hode med olje», men det står «du salver». I Efeserbrevet, det 5. kapittel, så står det i det 16. verset: «Drikk dere ikke fulle på vin, det fører til utskeielser. Bli heller fylt av ånden.» Og det står egentlig «bli heller stadig fylt av ånden». Og det er sånn at når man har opplevet dåpen i den hellige ånd, da har man også fått oppleve muligheten til stadig å bli fylt igjen og igjen. Jeg måtte ha en sånn salvelse før jeg gikk hit i kveld. Og jeg trenger den i morgen også, for da skal Sigrid når jeg er til Oslo og møte Glov. Så da trenger jeg i hvert fall salvelsen. Og den får jeg. Amen. Den er liksom inkludert i det som min hyrde vil være å gjøre for meg hele tiden. Og det er dette Gud skal gjøre på en særlig måte i de siste dager. Det er viktig, og du har jo ikke hørt for mye av meg om de negative endetidstegnene. Og ikke kommer du til å få høre det heller, fordi at avisen er full av det. Og alle nyhetsmedier er fulle av det. Og en del predikanter har hakk i plata når det gjelder det. Men det er heldigvis noen positive, vidunderlige endetidstegn. Og et av de virkelig store, det er det at Gud i de siste dager sier at han vil utøse sin ånd over alle mennesker. Det er hva Gud vil gjøre i de siste dager. Og da siterer Peter det på pinsefestens dag i Apostelgjerdene 2. Han sier: «Her skjer det som er sagt gjennom profeten Joel. I de siste dager skal det skje, sier Gud. Jeg øser ut min ånd over alle mennesker.» Hvis du tror at det er bare de som er frelst og veldig sterke i sin helliggjørelse som får den salvelsen, så tar du helt feil. For den er ingen premie, men den er en nådestrøm ifra himmelen som Herren vil øse over alle mennesker. Og det står så fint her, det står om sønner, det begynner med den, og så står det om døtre, og så står det om unge, og så står det om de gamle, og så står det til og med om noen som Herren sier «mine slaver og slavekvinner». Og jeg vet ikke om du har fått lys over hvem det kan være. Har Gud noen slaver og slavekvinner? Jeg tror at Gud tenker på de som sitter bundet i religiøsitet og i andre religioner som han ønsker å sette fri, og derfor så kommer han med en hellig ånd over dem. Amen. Ikke for å velsigne den falske religionen de har, men for å befri dem ifra det, så de kan komme inn under den sanne Guds salvelse og nåde. Jeg, sier Gud, vil i de siste dager øse ut min ånd over alle mennesker. Og det gjentas der i Apostelgjerdene 2 i det 18. verset, og så sier han: «Over dem vil jeg i de dager øse ut min ånd, og de skal tale profetisk.» Det er kanskje en forskjell på dette med det å bli salvet med olje. For der er det ikke så veldig store kvanta vanligvis. Men her er det snakk om at Gud vil øse ut. Så det innebærer at det blir noen veldige mengder av den hellige ånd som kommer til å bli øst ut, og så står det over alle mennesker.
Og et spesielt tegn som de da vil ha til felles, enten de er sønner og døtre, unge, gamle, eller de er sånne som har vært i trelldom i lang, lang tid, de skal tale profetisk. Tenk så underfullt at vi får leve i en tid som det. Jeg vil si det sånn at jeg har aldri kjent den salvelsen sterkere enn nå. Ikke det? Nei. Og da kommer det tredje. For da sier han, mitt beger renner over. Og da kan vi gjerne si det at det har med livsbegeret vårt å gjøre. Det er sånn at når vi opplever at Herren dekker bord for oss, og vi får spise av nådebordet, og vi tar til oss av de åndelige rettene, og du vet, noen av de rettene gir deg frelse, og noen av de gir deg helse, og de gir deg styrke, og det er full av vitaminer, og det er antioksidanter, og det er veldig mye herlig i den menyen, altså. Og så salver han med olje. Og da blir resultatet dette, mitt beger renner over. Og Jesus taler om det her også i Johannes evangeliet, i det 7. kapittel. Og der sier han i vers 38, så sier han, den som tror på meg, fra hans indre skal det, som skriften sier, renne elver av levende vann. Tenk på det, elver. Og han taler faktisk om at en enkelt person som tror på han, kan få oppleve en sånn salvelse av den hellige ånd, at det blir som elver som renner fra hans indre og ut til andre. Og Jesus legger til, eller Johannes legger til, dette sa han om ånden, de som trodde på ham skulle få. Hvem er det som kan få oppleve det? Legg merke til hva Jesus sier, den som tror på meg. Det er en betingelse for at du kan få oppleve at begeret ditt og koppen din renner over, og det er å ha tro for det. Den som tror på meg, fra hans indre skal det, som skriften sier, renne elver av levende vann. Så det Herren vil, det er han vil gjøre deg til en kanal for frelse og legedom til andre. Det begynner jo så sterkt i Salme 23, med hvordan hyrden dekker alle våre behov. Herren er min hyrde, jeg mangler ikke noe. Noen som sier det at du kan ikke ha en sånn bekjennelse. Hvis David kunne ha det, som levde faktisk i den gamle pakt, så kan i hvert fall vi ha det. Amen. Tenk å få oppleve at i Jesus Kristus så har jeg dekning for alle mine behov. Og så vil han gjennom deg og meg dekke andres behov. Du vet, hvis du har, altså utenfor lista, spesielt på enkelte av områdene hvor det er klipper helt ned i sjøen, så kan det være veldig sånne understrømmer. Det kan faktisk være et sånt et sug som kan være veldig farlig. Et dragsug. Skjønner du det? Det kan være skummelt det. Men det finnes et dragsug som Herren inviterer deg og meg til å være med i endetiden. Og det er når du får oppleve draget fra himmelen, og så suger fra mennesker med behov. Da er du i dragsuget. Og det er ikke farlig, men det er meget salig. Det er veldig trist hvis du får mye fra himmelen, og så er det ikke noe sug. Men når det er begge deler, himmelen kommer med draget, og behovene kommer der som suget, så får du oppleve det. Du står der i dragsuget. I draget fra himmelen, i suget fra mennesker med behov.
Og jeg kan fortelle deg, det draget er ikke blitt mindre. Og det suget er heller ikke mindre. Og hvem er det som gjør det her? Det er hyrden. Og alt er av nåde. Og alt kan du ta imot ved tro. Står ingenting om at det her bare gjelder predikanter. Jeg tror det gjelder den som tror. Det gjelder de som har tatt imot Jesus. Det gjelder de som har fått han som hyrde. Og det er ikke noe som peker tilbake på noe. Det er ikke historie. Og det er heller ikke først og fremst noe som ligger langt der fremme. Jeg blir av og til litt matt, jeg. Når jeg hører om alle de som går og venter på den store vekkelsen som skal komme. Hvorfor ikke benytte anledningen nå, da? For strømmen står på den. Den hellige ånden er i full aktivitet. Det er ikke nødvendig å sitte der og vente, eller prøve liksom å være med å be igjennom. Det er allerede bedt igjennom ifra himmelen. Strømmen står på den. Har ikke vært tatt av i det hele tatt. Det er ikke sånn at Herren har tatt den hellige ånd tilbake, og så må vi kalle han ned igjen. Han er her i full vigør. Det er ikke historie, og det er ikke noe langt fremme, men det er nå. Det er nå. Og så tenk da å få være sammen med den gode hyrde i aksjon nå. For det er hva Herren vil, skjønner du. Han vil ha oss med i det han skal gjøre nå. Det er jo en vidunderlig sang, og jeg skal sitere den. Det er Åge som har skrevet den. Og den summerer ganske mye av det som jeg fikk lagt på mitt hjerte i kveld. Han sier, Herren er min hyrde, alt gjør han vel. Lar meg ligge i en eng så grønn. Ved de stille vannet kveges min sjel. Rettferdsti er hvile skjønn. Og konklusjonen er, derfor jeg elsker Jesus Kristus. Han er den beste uten brist. Ingen er så trofast, kjærlig og mild. Jeg for alltid hør han til. Og det andre verset, det er sånn. Med den gode olje salver han meg. Så min kopp blir overfylt. Bare godt og miskunn følger min vei. Alt er nåde uforskyldt. Og han har også med det siste verset. Skulle jeg en vandre i dødens dal, intet ondt jeg frykter her. Han er min husvaler i sorg og kval. Bor du dekker for meg her. Det som er tilfellet nå, det er at hyrden, han har fra sin maktposisjon ved nådens trone, bestemt seg for å gå sammen med fårene i aksjon. Og det som er så sterkt, vet du, det er at fårene, som ved sin gode hyrde, ikke mangler noe. Hvem er det de sendes ut til? De som mangler alt. De som ved den gode hyrde ikke mangler noe, sendes ut til dem som mangler alt. Det som er veldig talende også når det gjelder det her med sauer. Vi vokste jo opp, jeg har bodd på flere steder. Men også etter Sigrun og jeg gifte oss, så var det særlig et sted hvor vi ble veldig fortrolig med det her med sauer og hyrder og hvordan det fungerte. Og det vi vet, det er at det ensomme sauer borte fra hyrden, det er favorittmat for ulven. Ensomme sauer borte fra hyrden, det er favorittmat for ulven. Men det som er så fint med hyrden, jeg skal avslutte med det, han har to gjeterhunder.
Og du skjønner, gjeterhundene, de er veldig annerledes enn vakthundene. Det er ikke sånne hunder som liksom bare bjeffer og knurrer. Men det er gjeterhunder som er veldig kvikke og raske, og de har en funksjon, og det er å holde flokken på plass, og det er å samle de som er i ferd med å komme litt bort ifra flokken, så kommer de gjeterhundene ifra hyrden. Det er vel spørsmål som kaller disse gjeterhundene for det som står her i salme 23. Det er et navn på dem, vet du. Vet du hva den ene gjeterhunden heter? Bare godhet. Og den andre, hva heter den? Miskunn. Det er noen som tror de at det hyrden bruker for å få deg på plass, det er veldig sånne negative, vonde, fæle ting. Nei, det er bare godhet. Og så er det miskunn. Og det som er sterkt da, det er at da sier David, de skal følge meg, egentlig så står det, etter jage meg. Tenk deg at hver eneste dag så har Herren to hunder som han liksom, vi skal passe på deg. Og den ene heter bare godhet, og den andre heter miskunn. Og de skal følge meg, sier David, alle mine dager. Du vet, det er litt fint med denne årstiden her, fordi at jeg tror, om ikke jeg tar feil, at det er tid for lamming. Ja. Og jeg tror det er det også når det gjelder hyrden, og når det gjelder fårene. Jeg tror det er veldig tid for lamming. Og jeg tror at det er flere av dere som er her som skal få lam. Og du skjønner, i motsetning til sånn som det er vanligvis med sau, så får de kanskje en eller to, eller, og så blir det liksom, hvis de får tre og fire, så er det noe veldig. Men du skjønner, når det gjelder det her med å ha Herren som hyrde, og være en av hans lam, som opplever at han dekker bord for deg, som salver ditt hode med olje, og beger og flyter over, det er nesten ikke grenser for mange lam du kan få. Og mange du kan få være med og få inn i fåreflokken til Jesus. Det er hva jeg har tro for å være med på. Hyrden i aksjon. Amen. Og jeg sier takk Jesus, fordi at jeg skal få være med på det akkurat nå. Akkurat nå skal jeg være med på det. Det er livskallet mitt. Det har vært det. Og jeg runda en liten sånn, ikke noe, det var ikke noe rundt tall, det var ikke noe sånn midt i heller, det var bare en jebursdag. Men jeg er veldig glad for å kunne si det at jeg får være med, sammen med den gode hyrde, i full aksjon. Og han dekker bord for meg hver dag, han salver mitt hode med olje, og koppen renner over. Herre, jeg takker deg. Priser deg. Det er ingen som du. Takk for jeg kan si det av hele mitt hjerte, at derfor jeg elsker Jesus Krist. Du er den beste uten brist. Det er sant det, Herre. Ingen er så trofast, kjærlig og mild. Jeg for alltid hører deg til. Takk for at vi som er her nå, kan få oppleve både denne underfulle omsorgen som du har for oss, og så kan vi oppleve at du utruster oss, Herre, og du salver vårt hode med olje, og alt det vi har fått av Guds ord, som vi har som næring, sammen med den salvelsen, gjør at livsbegeret renner over, og så kan vi være med og møte behovene hos dem som ingenting har. Priser deg for det. Takk for at du ville ha oss med alle sammen. Og så får du hele æren. Amen. Priser deg for det. Takk for deg tid for lamming, Herre. La oss få oppleve og se at mange blir frelst nå. Amen. Amen.
Du var som en bortkommen sau. Men jeg, sier Herren, var kommet nettopp for å oppsøke og frelse de som var kommet bort. Det er det som himmelen hele tiden gleder seg over. Det er når hyrden kan finne de bortkomne sauene og føre dem tilbake. Og jeg vil at du skal være en av dem som sammen med meg, sier Herren, går ut i dag og finner akkurat de som har gått seg helt vill og som vil omkomme om ikke de får komme under hyrdeomsorgen. Når du har gått inn gjennom meg, da har du kommet inn der, sier Herren, hvor nådebordet er dekket hver eneste dag for deg. Da er du kommet dit hvor alle mine ressurser er til din rådighet. Det jeg døde for, det er nå blitt din del, sier Herren. Du har fått en stilling i meg som ikke forandres, for det er ingen som kan rive deg ut av min hånd. Og så vil jeg salve deg med min hellige ånd, så du skal være med og kanalisere min velsignelse, de levende vannstrømmene, til de som holder på å tørste fullstendig ihjel. Du skal få være, sier Herren, som et elveleie for min hellige ånd til dem. Ikke vær opptatt med det som er bak deg. Og ikke ha all din forventning til det som ligger foran. Men la meg få være din hyrde her og nå. Vær med meg, sier Gud, på det jeg gjør nå. For jeg er på ferde over hele jorden. Og jeg behøver mannskaper som er innviet og dedikert til den gode hyrden. Som følger lammet hvor han går. Og som får oppleve at det er ingen fiender som kan hindre dem i å erobre områder sammen med den gode hyrden. Du går ikke alene, jeg går med deg. Jeg vil være der med min hellige ånds salvelse hver eneste dag. Jeg vil ha mine gjeterhunder som passer på deg. Min godhet og min miskunn vil ikke vike fra deg en eneste dag. Og du skal få være med å se store og underfulle ting, sier Herren. Amen. Amen. Det kunne jo være veldig fint om du kunne synge den sangen da, vet du, Johannes. Ja. Og mer også. Det er muligheten til å få forbønn i kveld. Vi har salveduker her, og bare være åpen for hva Herren vil fortsatt gjøre. Det blir jo møte her neste torsdag også. Da er salig blanding tilbake. På plass. Herren er min hyrde, alt gjør han vel. Lar meg ligge i enges og grønn ved det stille vannet. Kveges min sjel, rettferd stige, hvile skjønn. Derfor jeg elsker Jesus Krist. Han er den beste uten brist. Så trofast, kjærlig og mild. Jeg får alltid hør han til. Med den gode olje salver han meg.
så min kopp blir overfylld. Bare godt og miskunn følger min vei. Alt er av nåde, uforskyld. Derfor jeg elsker Jesus Krist. Han er den beste uten vrid. Ingen er så tro. Kjærlig og mild, jeg får alltid hør han til. Skulle jeg en vandre i dødens dag, intet ondt jeg her. Han er min husvale i sorg og kval. Bordet dekker for meg her. Derfor jeg elsker Jesus. Han er den beste uten brist. Ingen er så trofast, kjærlig og mild. Jeg får Er det noen som ønsker å prise Herren med oss, så gjør det. Og vær åpen for at han er her, som vil gjøre akkurat for deg det som han har sagt. Tenk det. Han har dekket bord for deg. Og han vil gjerne salve deg akkurat nå med den friskeste olje på ditt hode. Og du kan gå herifra med et beger som renner over. Takk, kjære Jesus, for vi kan prise ditt navn, og takk for vi kan juble innenfor ditt åsyn. Takk for du har nåde nok for å være en, Jesus. Takk for det du møter oss i kveld, Jesus. Takk for den hellige ånd. Og takk for dine gjeter, hun er etter oss, Jesus. Godhet og miskunnhet, jeg priser og lover deg. Velsign forsamlingen i kveld. Takk for det du møter hungrige hjerter. Og takk for det at du er med oss alle dager.
I Jesu navn. Amen. Lover ditt navn. Amen. Ber vi prise Herren. Ja. Ja. Amen. Takk, Jesus. Ja. Hjelp oss til å være lydig når du snakker. Ja. Herre Jesus Kristus, hjelp oss, Herre Jesus, bare gjøre det du har sagt. Så gjør du verket. Amen. Kyrias, Karvias, takk for frelsesverket. Halleluja. Takk for seier i Jesu navn. Vi barn, det er hvert eneste menneske. Ja. Halleluja. Nei, priser deg. Amen. Takk for Gud. Amen. Ja. Amen. Lov. Flere som vil prise Herren, så gjør det. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Halleluja, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Åh, Jesus. Halleluja. Jeg priser deg. Ja. Ja. Halleluja, halleluja. Takk, Jesus. Ja. Amen. Ja. Takk og lov. Priser deg. Ja. Takk for at vi får være i deg, Jesus. Vi får gå i deg, Jesus. Amen. Vi får spise det du har gjort for oss, Jesus. Ja, takk, Jesus. Og Jesus, vi bare ber om at salvene skal hvile over oss. Ja, amen. Ja, amen. Guds kraft i Jesu navn. Takk og lov. Takk, Jesus. Ja, takk og lov. Ja, priser deg. Amen. Amen. Takk og lov. Jesus. Takk for denne herlige kvelden, Jesus. Ja. Takk for det vi har hørt i kveld om takk, kroppen Jesus. Som var full. Ja. Tenk at vi kan få ha åndelige hemmeligheter og vi kan drikke. Ja. Jeg ber deg, Jesus, for alle som er syke i forsamlingen. Ja. Til Jesus, jeg ber deg for sin øve styrke til legen, ja. Sjel og ånd. Amen. Jeg ber for dem andre, jeg ber for gutten styrken. Ja. Det står i gråhåret alder, ja. Er du den samme. Ja. Og jeg ber for den som kanskje har noe på det innerste hjertekammer i kveld. Jesus. Som bare du og Jesus vet om.
Takk for den vidunderlige det at du har dekket bord også for en slik en som meg. Ja. Og jeg kan få lov til å øte og det jeg trenger. Du ser hva jeg trenger. Ja. Jeg ber for evangelievennene, styrk dem, bruk dem, amen. Salg dem og inspirer dem. Ja. Og jeg ber deg, Jesus, for menigheten, bevar dem i den tida. Og du har sagt, du er hovedet for menigheten. Ja. Og når ett lem lider, og vi er lemmer på Kristi legeme, når ett lem lider, så lider alle med. Ja. Takk for forkynnelsen, takk for Sverre, takk for Sigrun. Styrk dem og be for alle i kveld som kanskje ville vore her, som er bønnebarn, som har lengta hit. Jesus, du er årvåken, du etterjager dem, og bruk oss. Vi skal få kraft i denne helgen kommer over oss, og vi skal være dine vitter. Og må du høre og være lydig og gå når du sier, vær så god. Amen. Takk for denne stund. I Jesu Kristi navn, du skal ha æren. Amen. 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 Glory. Det var nesten sånn at vi skulle hatt en bedre bevertning etterpå, nå, men vi får ha det til gode. Men ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg sin fred. Og jeg legger Herrens navn på deg i Jesu navn. Amen.